Jeg sto trist med arbeidet, og bare for ikke bare sitte inn på skolebenken og lære teorien, men gjøre det faktisk i praksis også. Det er viktig, mener jeg. Og da er det kjekt å få prøve seg med alt som bare går feil og alt som går rett. Så. Jeg skal bli bonde, det er helt klart.